Nei, i dag er det jo den store dagen vi har ventet nå på i 7 måneder. Nord-Norges beste gamer finale med 10 beste gamerne fra Hammerfest og helt ned til Trondheim skal nå i hard kamp i masse forskjellige spill og finne ut hvem som blir Nord-Norges beste gamer 2021. Kan jeg si, de er jo kjempeflinke alle sammen, men jeg sier som jeg sier hvert år, jeg håper at det blir en ny vinner. Men det blir jo artig hvis han Torkild klarer å stikke av med seieren for andre året på rad, og Sortland da virkelig har tviholdt på titelen. Hva er fremtiden for Nord-Norges beste gamer? Det er jo rett og slett det at i år er siste året med Nord-Norges beste gamer. Vi forflytter oss enda lenger sørover og skal dekke hele landet i løpet av 2022. Med våre ideer og planer så blir det Norges beste gamer i 2022. Hvor denne konkurransen skal være på nøkkelsteder over landet, enten på et event eller på et kultursenter, hvor da man kan delta i konkurransen. Så blir det da i stedet for 10 finalister, 8 finalister og 1 per by i stedet for 2. Hvis noen er interessert i å melde seg på, hva gjør de da? De sjekker ut Nord-Norges beste gamer på Facebook. Vi har en egen gruppe der, en sånn page som man kan melde seg på. Der poster vi alt av nyheter frem mot neste år. Og så kan det hende vi dukker opp på The Gathering. Premien i dag er jo kjempefin. Vi har fått en Xbox Series X og masse annet kult ifra hovedsakelig Elkjøp, men vi har også andre sponsorer som Nerdeportalen, D-Pad Studios, Legoloftet i Tromsø og masse annet. Så det blir både premier til dem som deltar i selve konkurransen, men dem som kommer og ser på konkurransen her i publikum og i Twitch-chat har en sjanse å vinne kule premier i dag. Hvor mange meldte seg på Nord-Norges beste gamer i år? Totalt så var det over 150 gamere, alt ifra 12 år og opp mot, jeg tror den eldste i årets konkurranse var 52, og han kom nesten med også. Jeg forventer vi koser oss massevis og ser på hvem er faktisk den beste. Så jeg bare håper, krysser fingre, alt kommer til å funke som smooth. Men du vet, spillverden er ganske mye teknisk utfordring på ting da. Så krysser fingre for min del, men jeg håper publikum kommer til å kose seg. Hvordan har reisa fra start til nå vært? Herregud, mener du fra da vi startet med Tromsøs beste gamer til nå? Herregud, den der, du vet du hva, den beste følelsen er å samarbeide med så mange folk, og med så mange folk som har så mye spillglede. Og det er det beste ting som har skjedd da, å møte så mange kule folk da. Ja, det blir Norges beste gamer, og det tenkte jeg, det kommer å bli så mange skjult talentene som vi kommer til å finne. Det kommer til folk til å se og spille spill som de aldri har spilt før, så jeg håper det blir veldig sterk formidling av spill, spillkultur i Norge, og folk er rett og slett litt bedre tett å samarbeide. Tror du det kommer til å gå bra? Vi får se. Veldig, veldig bra. Jeg tror det kommer til å bli utrolig gøy. Så du leder så langt. Hvordan gikk det? Nei, det gikk bare bra. Skal jeg gjøre det bedre i andre spiller nå? Skal du genke fjorårets vinner? Ja, det jeg skal prøve på. Hvordan er det? Hvordan gikk spillet i dag? Helt forferdelig i starten. Mye bedre på slutten. Det var litt leggproblemer. Helt på slutten så var det greit, for da leder jeg. Men i starten så var det jævlig. Det skjer når det av og til er online-event, eller online-spill som dette. Men de har prøvd å mitigere det så mye som mulig i alle fall. Kommer du til å melde deg på dette hvert år fremover? Med mindre vinterjobb på rad, så tror jeg... Hvis vinterjobb på rad, så stopper jeg der. Men, men jeg måtte først vinne i år, så... Nei, jeg er veldig stolt av han. Veldig. Har han alltid vært flink i spilling? Altid. Det har alltid vært det han har interessert seg for. Jeg er bestemor til han Torskil. Og vi er jo veldig stolte av han. Det er jo kjempeartig. Har han alltid vært sånn?
Ja, fra han var født. Han var ikke gamle karen da startet. Jeg tenker vi er veldig stolte av Torkil og heier på han og håper at det ligger han litt dårlig av nå, men vi håper han tar det igjen på andre spill. Ja. Jeg synes han er veldig flink, og han er jo onkelen min. Er du flink til å spille? Ja. Jeg tror jeg kommer til å klare den her. Kanskje går ut neste runde. Har dere erfaring med dette anspillet? Jeg har spilt Halo når jeg var liten. Ikke så mye de siste årene, for å si det sånn. Du vant. Hva føler du nå? Jeg føler meg lei, men jeg er veldig lett da. Jeg sa jeg kom til å vinne denne tiebreakeren. Jeg var så cocky på at hvorfor gjorde vi ikke det for en time siden, for da var vi ferdige. Og unnskyld til alle sammen som så at jeg var sint i sted. Det var ikke med meningen. Jeg bare var sliten. Jeg var der i over 14 timer. Det er over. Hva vil du si er det beste med å være en deltaker av Nord-Norges beste gamer? Det er jo følelsen å få lov til å knuse de andre. Åh, jeg vant. Det er det som er vel egentlig det viktige brukte jeg å si. Takk til Elkjøp og spesielt Kulturfabrikken her som har stelt i stand og vært med på årets produksjon. Vi kunne ikke gjort det uten all den flotte støtten vi har fått fra lokale i Sortland. Hvis man ønsker å melde seg på potensielt Norges beste gamer neste år, så går det an å sjekke oss ut på Nord-Norges beste gamer på Facebook, som vi foreløpig heter. Ellers så kan dere gå inn på Tvibit sine sosiale medier, siden det der, kan jeg si, hovedbasen våre ser. Så vi blir nok å oppdatere kjempemasse mot neste år.